Hei sann YouTube, velkommen til unboxing av Call of Duty Ghost Prestige Edition. Jeg har faktisk vurdert å gjøre denne her, og så har jeg ikke åpnet den, jeg hentet den nettopp. Så her står det litt: Dear customer, please note this parcel contains two products. Call of Duty Ghost Prestige Edition does not include game, og Call of Duty Ghost PlayStation 3 in separate involved. Så der greia, og så da begynner jeg å åpne. Skal vi se. Oi, oi, oi. Her selve spillet, hørte jeg. Åpner den da. Så har ikke åpnet den enda. Så skal vi se da. La meg vite om dere skal på Spillekspo forresten. Oi, oi, oi. Call of Duty Ghost. Jeg skal swette dette. Bonusmap inkludert freefall. Det nice. Snur jeg denne, tror jeg. Ikke 100% sikker. Der ja. Så her selveste Prestige Edition. Jeg skal åpne den for dere. Så skal vi se. Jeg må bare ta en penn eller blyant her. Jeg tror jeg kan åpne bare hendene. Tror det skal gå om det. Nei, kom igjen da. Der ja. Så som jeg sa, jeg hentet den nettopp. Så jeg har ikke hatt muligheten, men jeg har hørt at mange har kjøpt den. Så la meg vite om dere skal på Spillekspo, folkens. Jeg skal i hvert fall dit på lørdag. Her ser du Prestige-boksen. Sånn det bak, at du får med kamera og stick cage og sånt. Åpne den. Her ser du den. Og den kjente greia her, da starter vi. Oi, sann. Se her da. Oi, ok, ser dere den lange her? Den likte jeg faktisk. Her selveste kameraet som jeg kan åpne etterpå. Hva det her da? Oi, oi, oi. Armbåndet. Ok. Skal jeg åpne etterpå. Selveste Call of Duty Ghost. Steel cagen. Jeg synes steel cagen faktisk veldig bra i år, jeg. Likte den ganske godt, men jeg skal ikke rote så mye nå, fordi jeg skal laste den opp en video etterpå til engelske kanalen, så jeg må ikke høre mye her. Ok, her selveste kamera. Åpner det populære kamera. Oi, my lord. Der kamera. Det et bitte lite kamera, for å si sånn. Kan feste det rundt armbåndet. Men i hvert fall, tusen takk for at du tok deg tid med å se på denne videoen. Vi skal lage en vlogg på lørdag med nesten hele iOS Gaming-gjengen, pluss noen gjester. Så det blir bra. Gleder meg veldig. Håper dere også skal på Spillekspo. Ser dere der også. Så snakkes vi igjen da. Please subscribe to... Nei, nå snakker jeg engelsk. Abonner på Norwegian Lions, og så kan du abonnere på den engelske kanalen iOS Gaming. Så da snakkes vi senere da. Kanskje neste video en livestream eller Call of Duty Ghost Gameplay, hvem vet? Men greit, vi snakkes senere. Ha det!